da 1440p, 60, 4-3 video, som jeg kan stekke ut hvis jeg slipper. Ja, det blir bra på hodet bedre, da. Mal. Hvis det var svart. Ja, vi ser. Ja, jeg er feil kanal. Jeg må sikkert bare fikse kanalen. Ja, ok. Ja, den funker litt nå da. Den ser helt jævlig rar ut. Okay. Okay. Jeg har sett kamera litt akkurat i selve. Har du fint satellitter? Ja. Er det GPS på? Ja. Her? Jeg har GPS. Hæ? Jeg har installert den nettopp. Hva bruker du den til da? Bare nei, return to home is going to be long range. Du har vel sikkert også. Jeg har ikke på noe. Jeg tror ikke jeg skulle ta det her. Men jeg har ikke sett hvordan det fungerer. Er det fordi det er mye eyedriving? Jeg tar det bil. Ja, sånn. Backtrack, ja. Bare pass på å sette på den gaffeten. Ok, jeg har han på 200 nå, liksom. Det er 200 plus på. Nå er det på fetchart kanalen. Du kan sende deg det her, er det til N1-en? Ja. Ok, nå har det. Du flyr det med N1-en nå? Ja. Men kan du... Jeg kunne jo egentlig brukt dine briller, men det funker mye, altså. Yes. Ja, jeg må kanskje gå ut av... Du har klart 4 ganger 3.